Ja. What? Det er første gangen jeg hører. Alright. Han har mental age. Oh, ok. Oi, Frøa var sær på en... Var det bit? Sick shrine. Ok. Det er så vanskelig for Gern med de laserne. Ja. Komme seg inn og få til noe. Han må punishe, men hva skal han punishe hvis han bare laser? Har du bare suttet hans på han tur? Ja. Rinse, repeat, edge guard. Mm. Men Toa, jeg regner at han har vel en Falcon second? Nei, jeg vet ikke. Kanskje. Tror det. Det kan være at han puller ut den. Hvis Fanone fortsetter å spille sånn her. Lasere, holde distanse og gå inn for easy kills. Jeg tror han har tenkt å gå... Gammel, som cracket en åpen laser tidligere i dag. For punish av laser, av alle ting. Åh! Oh. Jabs, jabs. Back ears. Offstage, da til. Åh! Ok. Okay. Ja. Kan snu rundt. Veldig sjokk, sjokk, fatt noe. Åh! Åh, oh, går langt, men blir down her gang. Du kommer med folk som gjennom det her. En ekte helvete. Den er double dip. Åh, ok. Bra, det er dumt. Yes. Nei, det ser solid ut av Fanonen. Ja. Han hadde den lille fløppen, bort fra det. Fanonen er jo... Rask. Mm, absolutt. Han beveger seg helt fint. Han er veldig flink til å ikke ha en værestasjon her. Vi må se om Toa klarer å komme med noe Ganjank. Hvis ikke, så ser jeg det her veldig dårlig. Vi må ha... I hvert fall to... Downbeats. Oh, nice. Okay. Solid av fakkelen. Så det er stopp. T.O. har hentet en Space Heater, men får klare på at det er kaldt. Pass på å ikke ta sikringen, da. Jeg gidder å oppdatere. Ja, skal vi se. Fat Nunien. Fat Nunien. Oi. Hadde... Ok, vi har et glass vann. Så beklager vi på vegne av... Toa. Beklager på vegne av vår store T.O. Let's go, vannglass. Du som vannglass gjør det veldig bra. Åh, oh, ikke noe punish. Han fikk en standard laser. Ok. Nice. Tek! Åh! Ah, det er du altså. Head smashes. SSI Bjørn, subscribe, tier 1. Subscribe på 35 måneder! Wow! Åh, oh, shield, shield pressure. Åh, oh. Oh, herregud, se punch mover, punch mover! Ok. Fuck moment! God end. Pass så fløbra. For den rare reverse hitten til forward med smashing til den flakken. Åh, nice oh, god tech. Det er Toa mot et glass med vann i. Ja. Du ser jo. Glass med vann er ekstremt god. Du skuffer kamera. Vi ser på et glass med vann, ikke på noe. Nei, ja, det er det. Det er det. Ja, nei, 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 ja, ja, ja. Sånn for oss. Sånn, ja. Tenker best, jo. Nei. Random shenanigans. Men jeg ser Fatomen, i stedet for å gå ut på Randall og compete, så bare spille safe. Ja. Hopp tilbake, skjønne lasere. Nei, det er så mye spill av Fatomen. Oi. JV. JV, nei. No JV. Freshman 40? Nei. Åh, stomps! Nice. Nei. Freshman 40 er vel bare... Oh! Wow! Alright. En norsk spesial. Hva var han på? 60%? Ja. Midstage? Oh. Let's go. Dette er jo god bane til Ganon da. Det er også god bane til Ganon. Ja, det er det.
Oh my god! Oh! Alright. En stock. Tournament winner. Nummer leder nå setter 2-0. Skal to ha noen sjanse her, så må han faktisk sweepe. Reverse 3-0. Ja, reverse 10-0. Hvor går han? Baklengs 3-0. Det tilbake til Yoshi? Ja. Jeg ser for at noen har lyst på Pokémon. Ja. Åh. Grabs. Nei. Oi! Ok. Ok. Fatt noe med å fløppe litt der. Ramla ned. Nice. Der... Nei. Leka, folks. Der en kvart, da. Er det scoreboarden? Ja, vi vet ikke hva jeg gjør. Hæ? Hva? Vent, åh! Er det... Er vi på den? Hallo? Er vi på den? Hallo, hallo. Nå trenger vi hjelp for chat. Er vi på den? Ok, flott. Ja. Funker det? Alright! Da er vi klar. Da kjører vi på nytt. Liten audio problem på... Ja. Beklager for det. Et hakk han vunnet. Nei, det var for ingen. Glem det. Ok, nå kan... Her er jo ingen plattformer for Toa å holde... Nei, det her blir... Dette er så øppet. Det er så tungt. Ingen plattformer kan holde... Ok, jeg synes det er sterkt til å slutte av Toa og ikke bytte karakter når du vet at du skal til FD mot Falcon. Spille Ganon på FD mot Falcon. Det må være det verste Marit. Ja. Nei, skal du grab? Ok, ja, nei. Is this the last of our hero? Nice. Der ja. Får. Alright. Det er absolutt muligheter, men... Hvis Fatnomen vil, så kan han sannsynligvis hoppe tilbake, lasere, bare kose seg. Shine back here. Men jeg ser ikke for meg at han kommer til å gjøre det mens han har liden såpass godt som han har nå.
Oi. What? Kanskje han nesten får det. Oi, får en dash attack. Prøv på en down smash. Okay, Nears. Okay. Ledge igjen. Takk. Yes, we got those. Ok, back airs. Nears. Åh, oh, får opp air. Ok, nah, bare near. Near plane. Near plane coming. Åh, oh, det er tech. Oh. Fint tech har fått noe med. Healer combos? Nei. Ok. Mm. Dette for to år. For et kort slag. Nei. Fin vinkel. Oh. Nice. Let's go. Forward til. To år på tournament stock. Oh. Nice. Åh, oh, J-Rex! Fatt noen med survival DI. Oh. Nice. Håper lever, håper lever. Åh! Oh, nei. Åh! Back air. Han lev. Ganon er tung. Han kan love å overleve en tid, sånn, så lenge det midstage. Ja. Åh, oh, close! Sorry, laser, ja! Åh! Prøvde å gå inn. Good games. Nei, jeg ble backers.